Dette skjer når barnet ditt sitter fremovervendt under en bilkollisjon. Barn har så stort hode i forhold til resten av kroppen, så det blir enorm belastning på nakken hvis de sitter med kjøreretningen. Nakke- og hovedbelastningene kan føre til varige skader eller død. Dersom barnet sitter i et bakovervendt barnesete, minsker risikoen for alvorlig skade og død med hele 90%. Barna skal være bakovervendt så lenge som mulig, og da håper vi at de kanskje kan være det opp til 4 år. I hvert fall vesentlig lengre enn de reglene vi har i Norge. Når du tek med barn ut i trafikken, er det viktig å ha et godt bilsete. IF har 20 års erfaring med utleie av barnestoler, og de tilrår bakovervendt sete med dette merket for barn fra 1 til 4 år. Symbolet betyr at det er godkjent etter den svenske plusstesten. Når setet er på plass, gjelder det å feste barnet på rett måte. Når man skal feste, så er det kjempeviktig at man tar selene og har de rett både over låret og her. Sånn. Og så strammer man. Man skal stramme godt, så det bare er et par fingre imellom selen og barnet. Og at barnet har bøyde ben er helt ufarlig. Det gjør absolutt ingenting. Og når barnet sitter bakovervendt, så fordeles tyngdekraften fra hodet og ned til baken ved en eventuell ulykke. Og det er mye bedre for nakken til barnet. Når dette er utsikten på bilturen, er det kanskje ikke så rart at mange barn protesterer høylytt mot å sitte bakover. De fleste barn som ikke kjenner til noe annet, de vil nok ikke mase så mye med det. Det er nok mest foreldreskapt, dette her. Så hvis vi er konsekvente og gjennomfører det, så er det stort sett greit. Og hvis man heller ikke føler at man får nok kontakt med barna, så kan man feste et spesielt speil på nakkestøtten i baksetet, som gjør at man kan sitte og se i sladrespeilet hvordan barna har det, og ha øyekontakt med barna.